President, skal retten til utdanning og livslang læring være reell, så må folk kunne ta utdanning nære der de bor i hele landet. Demografiutvalget og distriktsnæringsutvalget peker på behovet for mer desentralisering av høyere utdanning. Senterpartiet har etterlyst en reell desentralisering lenge. I stedet erfarer vi en regjering som abdiserer og godkjenner nedlegging av studiesteder med lange tradisjoner som Nesna og Sandnessjøen. I stedet driver regjeringen en skinndesentralisering ved å omdefinere desentraliserte utdanninger til fjerndistribusjon. Nord Universitet, USN, UiT og Høgskolen Innlandet hadde samlet sett 1700 færre studenter på fleksible tilbud i 2019, sammenlignet med 2015. Så president, spørsmålet er, hva legger egentlig regjeringen i begrepet desentralisert utdanning? Og skal en strategi avgjøre at kun de store, sentrale utdanningsinstitusjonene skal distribuere høyere utdanning på bekostning av en geografisk spredning av utdanningsinstitusjoner og lokale studiesenter? Statsråd Asheim. President, det vi legger i desentralisert utdanning, det er at mennesker som bor over hele landet skal kunne enten ta påfyll på kompetansen sin eller ta en grunnutdanning der hvor de bor. Det betyr igjen at man på den ene siden selvfølgelig skal opprettholde en desentralisert struktur på læresteder, som sagt i et tidligere spørsmål. Vi har altså nesten 60 fysiske campuser rundt om i landet. Vi har studiesentre, men jeg mener vi må tenke større enn som så. Vi har svært mange offentlige lokaler rundt omkring som også kan brukes til denne type samlingsbasert undervisning, som enten kommunene, fylkene eller staten rår over. Det er mange måter å tenke på. Det andre er at den tilbakemeldingen jeg får fra studentene jeg har snakket med når vi har hatt disse høringsrundene, er at de etterlyser den fleksibiliteten som gjør at de kan kombinere utdanning med det å ha jobb, andre forpliktelser, barn som skal hentes i barnehage og så videre. Og at kanskje man også ønsker å bruke noe lenger tid på å ta den utdanningen enn det man normalt ville gjort. Det er det vi må legge til rette for. Og derfor så har vi ganske store rammer innenfor sektoren som bør brukes bedre. Vi må sørge for at vi har lokaler, og så må vi sørge for at de som ønsker å ta utdanning får det tilgjengelig der hvor de bor.